Hvis du godtekur sodomi, så tror du ikke Bibelen. Så tror du ikke tog at God dømte Sodom og Gomorra for just dessa syndina, som det stender om i 1. Mosebok 19, Genesis 19. God øyde Sodom og Gomorra tvær størrbøyer, og i heimen åren syndaflauna. Just fyrir hatta, tvær ønglar for nyer at vita om det var så som Herren hei hørt, om det var så ringt, og der kom inn i Sodom, og ta i der sau just hatta, at alle mennene fra hver heras hottene vil du kom her til huset til Lot og kravdu at kjenna tøyr til å ha kjensla samvirre vid tøymon, månen, tøymon ønglen altså. Ta sødde der vi Lot, kom der ut igjen, Herren er avrått at øya stegin. Tar kom inn av vidt om det var så ringt, og ta der sau hatta, ta sødde der, Herren er avrått at øya stegin. Øya, det vil si, av øya, destroy. Og så det svarta, Herren øyde Sodom og Gomorra, fire Sodom og avlevna. Og hva er det? Det ta i mævur fyrir manne og kona vi kono. Ongin fødder så. Man høyrer alt møveligt tvatl. At det skal øydes for, det snakker om det at som en kvinnesal i manslikame, og en manssal i kvinnelikame. Nei. Hever du manslikame, så du mævur. Så du hatta avnoktar skaparan. Hatta avnoktar skaparan. Du mævur, hever du manslikam, så du mævur. Det tun kjenslig samløyge. Så du mævur. Hever du kvinnelikam, så du kvinna. Det hva du Du kan operera det vekk, du kan brøyta det og alt det der. Men du er ikke kona for du det som du fødder som. Herren øyde Sodom og Gomorra, fyrir Sodom og avlevna, til sodomi, det som det i det så snifundi hava brøyt og kalla det homoseksualitet, samkindne. Jeg fortalte øyna fyrir at en årebøk fra 1828, Noah Webster's Dictionary fra 1828, det fyrsta fotla årebøkken av enskon fra 1828. Fyrsta stora fotla, vel definera, ja. Og ordentlig fotla, så. Løyda du i her oppa homoseksual, så finnes det ikke. Løyda du i her oppa homofilia, homofil, du vet, det finnes det heller ikke. Altså, årene nudge, det yngre enn 1830 lær, og det henger saman vi darwinismo, det henger saman vi tog at man avnoktar at vi skapt, man avnoktar skaparan. Leser du Romerbrevet 8, så sørst du til at de hødde kunnlag om god, men de skott ikke at innehalde han. De låt han gleppa. Og for å tilbe at de skapta og stein for skaparen, og hvers vegna god gav de opp. Han gav de opp, tror jeg, for vers 24, 26 og 28. Det stender, tror jeg, for han gav de opp. Og så enda det vi til at de brøyte henne naturlige omgangen iver i han som i møte natturu. De brøyte. De var ikke født så, de var ikke skapt så. De brøyte seg. Når brøytest man? Hvordan? Jo, ta i man djevel seg ut i det. Da brøyte man seg. Ja.
Det ikke så at du bare erst samkyndir. Det du slett ikke. Det du slett ikke. God ikke skapt noen samkyndan. Og så jeg ser som om folkene til forsvære det hele hadde her vi. Ja, de kjenner det. De forsvære det vi at det skal øydes for å finnes homoseksualiteter mellom dyr. Det finnes det ikke. Det finnes det ikke. Da sier at det tar å kanna veggrar og tutsjende hvor veggrar samkyndur. Det passer slett ikke. Det passer ikke. Snakkar vi om en bønd i fargen som har haft seg og i 30 år, og papi hans her, og vi har seg alltid. Og jeg kjenner bønder her som har haft seg og i 30 år. De har ikke haft øyn regulert homoseksuelle vegger. Ikke øyn. Faktisk det så at alle veggrar kunne finne på det her, men ungen veggrar samkyndur. Ikke øyn. Ikke øyn. Sars du, det som jeg vil vi hesten innslagen til det at trus du liknende, trus du ætlum tog som verer trust i samfunnet og det og tjokken fjellmidlanar, det kallar det vitenskap, det kallar det vysind, det det slett ikke. Det kalsvørst lign, men trus du tog, så gjør du god liknare. Så nok du bøyplene, langt og først og blæsur i bøyplene. Og leser du 17 Korint 4, 17 Korint 20, så stender det om Israels folk og jøkken øyemørsene, at alt det som hendte tøymen var skrivet okkon til formeninger, til avværingar, det var skrivet til okkara. Det vil si at alt som vi kunne lese i Mosebøkene til til å lære okkon kristne. Og leser du 17 Peter 3, vers 6, så stender her at Gud dømte Sodom og Gomorra som ein firmynd, som et eksempel for de som i 17 i togene for at liva avgodlige, hvordan ta avgodlige, jo gjør det samme som de gjør i Sodom og Gomorra. God dømte de gjør det et eksempel ur dømon. Og Jesus tåsar om togene bøyntaren han kjemur, at tardeierne skulle være som hver det er Sodom og Gomorra, og det er Noah. Her som synden nådde et avvist mal, syndamatet ble fullt. Og da vi leser i Mosebøkene, så stender det ångstandig om til at Herren sier, nei, det og det faktisk skulle ikke øyast. Du tar syndamat var ikke fullt enn. Men så sa det, jo, ta skulle det øyast. Og så tar Israel var kommet inn, og hei finner landet som Herren er givet dem, og som de etter boi fra Herren hadde dripet tjauer til å teka, Herren gav dem det. Så det folk ikke var fullkomlig spilt som her boe. Og så sier Herren vidt deg, de skulle ikke gjøre som de folkene som var her, som var undan tikkun her, som ødde, de skulle ikke gjøre som de. Ikke gjøre etter tåra anstikten. Leser du Guds ord, leser du 1. Mosebok, 3. Mosebok, 20, så stender her at maur skal ikke lytja vi manne til herran anstikt. Kona skal ikke lytja vi djaure. Kona skal ikke være vi kona. Alt det her stender Guds ord. Og hadde vi endurtid i Romarbrevnen 8. Alt det her vil endurtid her. Tidje saman om. Hvis du alt det her som skriver i Moseboken, alla min jøknen, det satt. Det å ha lytt litt. Og som jeg sier,
God dømte Sodom og Gomorra som en firemynd, et eksempel, for de som er 17 togene fra livet av godlige. Kallar du til tryggvande, og trust tog som kringvarpi og fjallmiddelander annars, alt det her skal li det prætika fyrir digon. Så trust du ikke god. Og trust du ikke Bibelene, og kallar det tryggvande, hva er det for trygg? Det er ikke en kristen trygg. Så Bibelen sier til at vi som er endurfødt, vi er giten av Guds åre, for Peter 8:23. Og hvis du er nok der Guds år, og sier til henne at det er avholda, jeg trygg noen åren. Jeg tror ikke sånn at Guds tog kan være giten av Guds år. Jeg tror ikke sånn at Guds tog kan være giten av Guds år. Sånn at Peter 2:2 sier til at vi skulle stunda etter inn i ausviknum mjölk årsins. Ja. At vi med vaksa her av. Vi er giten av Guds åre, så skulle vi vekse av Guds åre. Hvis du slett ikke tror på Bibelene, nei, så sier jeg, min ærlige mening, du er ikke tryggvande. Hva er det å være tryggvande? Det er tryggva gode. Og det er ikke tøyn mening, det er ikke det som du føler og heldur, når det er Guds vittnesborer, og det er Bibelen. King James. Guds høylige år. Halleluja. Og det kostar. Det kostar. Og i det må man teka klett fasta støv og vi Guds år. For ikke å være riken av loj. For ikke å reka av loj. Du måste lese i Bibelen kvann det som tryggvande. For at du skal vekse av Guds år. Det mäter for din anta. Og bia. Og bia. Jeg du har sett til at det blir til å være tryggvande, og omgåst han genga. Hvis du bier det, om det, kvann det, og leser Guds år, jeg leser 27 Guds år kvann det, og bier kvann morgon. Og jeg kan det en flere for i tungen. Og man kan være livande i Aravus, 5 år, omgåst han genga. Kjenna god, kjenna høylig andans nærværu, høyra fra hånden, det blir til. Hva skal jeg veit det blir til? Så jeg hukte etter noen 4 timer lengen dokumentarfilmer fra Proklamedia, Asia Link, Korset til Kina, til kristne i Kina. Her var en som ble tidsen, en i undergrunnskirken her. Han flyttet til Siberia og var her ensamadler i 20 år. Jeg er ikke samfunnet vi nekran tryggvande. Han kom atter, han skøyn. Han er ikke mistrunna og et vet, ikke et pette. Kvoi? Til han er krøkt seg i Jesus. Han er helt fast ved han. Jeg personlig har det så. Jeg stod ikke min tvøra felt inn i nekra mannhøyd. Som sier til at kona kan stande og lære, og kona kan være eldste, og enda kona kan være pastorer. Her stod jeg ikke inn til at jeg har anga viring for Guds åre til falskene. Og du skal lese, det stender pura grøyt, og i 4 Korint 14, 4:30-8:30. En kvinna skal ikke tala i munnen. Og nekkar andlir, nekkar profeter til hver midtland, da skal han virkjenne at det som Paulus sier her, det bøyene tja herranen. Nekkar andlir, nekkar profeter, de sier at det kan være andlis, det kan være profeter, og de vil kjenne ikke at hatt bøyene tja herranen til du ikke suttja det. Og hatt ikke
at det stender ikke bare her, det stender også i 17. Timotheus 2, 11-13. Akkurat det samme. Jeg gjev ikke kvinnu løyvi at tala, eller tilræna myndløygi med mannen, men at veru i kvirre. Ty Adam var ikke tøypaur, men kvinnan verande tøypa var i misgjerne. Kvinnan var lokka av Satan, hon ta voikara kjere, og til hun sånt da fløytare du, det ser man angande klarare enn akkurat i det. Jeg vil ikke løyter, ått fet av kvinno nekrastan. God sette Moses a loja, Josva skulle tekka vi, så kom dømarnir ta over menn, konganir ta over menn, profetanir ta staur over menn, lutle profetanir for alle menn, Johannes døyparen, så kommer Jesus, og han velger seg 12 mannligar apostlar. Så i apostlasøn 6, gjerningen apostlarna 6, skulle der gjøre, velja onkran at takka seg av til daglig utbytingene, tar velja tjei menn. Så kommer det ut i brøvene, her stender det at eldster skulle være menn, degnar skulle være menn, lærere skulle være menn, hyrar skulle være menn. Det er som Guds år sier. Og hever du ikke vervinget for tog, så vil ikke sutja det. Du har ikke et år å si meg. Du skal ikke si meg 8 år om Guds år, tror han gav verving for tog. Og være lærder at her, det vil jeg ikke nye. Tider for lyd i ekstrem, de kallar det tryggvande, og de tryggver ikke bøyplene. Og så vil jeg kalla det for ekstremer. Tryggver bare tusen stendur. Tid sier det tryggver tusen stendur, og det gjør det slett ikke. Jeg sier meg tryggver tusen stendur, og gjør det. Ja. Og for jeg holde av for meg gjør det. King James Bibelen. Må ikke elske av King James Bibel. Halleluja. Nei, til et øyelig strøy iver. Altså, nå tås vi tryggvande folk. Jeg tås vi til tryggvande. Det er få tryggvande folk i fargen som overhøver vil kjennast vi med. Det er ikke et problem. Jeg var bare til at meg får det ikke flott. Jeg vet ikke hvor. Meg får det ikke flott. Jeg vet vel hvor. Herren er boka meg ur stale. Han benka meg ur stale. Jeg vil ikke flotter. Og helt ikke lår over. Eller vika over. Det vil jeg ikke. Det er så gjerne jeg for å tryggva. Og vi, det er ikke bare det er tryggva. Som å si at ja, men du må døyla tryggva og vitan sundur. Som om tryggva er bare en så vil tryggva bare en inskjedreimer og en bløra. Nei, jeg vet at det som er tryggva er satt. Det stender i sørste 2-3 kapitlen i Johannes evangelien. Han som vittnar detta, han vet at det som han vittnar er satt. Han vet at det som han vittnar er satt. Og vit, han er det vel rundt om han her, men han skriver et vårt, men han leser et her opp, eller skriver et sørste her på en. Og vit også at det er satt. Det er satt. Det er satt. Man kan lyta fullstendig av Guds ord. Du er ikke tryggvand hvis du ikke tror på Bibelen. Du er ikke kristen hvis du ikke tror på Bibelen. Du er ikke frelster hvis du evnagt av Bibelen. Du er ikke gitt av Guds ord. Du er ikke vaksen. Hva er det som skal vakse i der? Det er ikke for det menneske.
Vi Guds åre. Glöm allt om at det her troarørslu patje. Det vil stimpra sina undergerande trygg bæra, men tror ikkje læronen, og vil ikkje fylgja reglunen, vil ikkje høyre om bøyne til herranen. Bøyne til herranen, sier vi til Janne. 4:14. Heter du bøyne til herranen. Og så videre det slett ikke. Så vil de ikke tikkun. Løyde ikke av tikkun. Løyde meg ikke oppe tikkere hentur. Ikke njeia. Og et annet at mannhøyder som økumeniskar, mannhøyder som samøyntar på nekra måta vi til økumeniska, mannhøyder som har en pastor som i bibelfela vi katolikkon. Vekk vi der. Chop, hadde jeg der, den drumpur. Starblindur. Jeg skal ikke være bunden at folket som på nekra måta roknar katolske kyrkjena som en kristna kyrkjo. Tei vera urbøyna i, tei vera utvattna i, tei vera som gelé, tei vera avvirka i av døy. Du ikke sutja til at paven antikrist, og du ikke sutja til at bare 30 år at reformasjonen kom, ta ble stående en møtrørsla i møte reformasjonen i 1540. Loyola, en fyrverande herovaste, Ignatius de Loyola stående i jesuitane i 1540. Og det en hernavarørsla. Tar ikke snakket der 200 jesuitter rundt om alle hjørna. Tar trener og sender ut. At her teka og vinna, tar skulle inn og alle bibelskolene. For at forskruva lærerne, tja baptisten, tja metodisten og allens ned. For at knekka det, for at rønja det, for at det skal vikna og brottna og for at sundur og komme strøy vid seg sjålt. Det det som det gjør. Og i 1840 hadde der inntil 100 kristne lærestånder i Europa. Og i USA en 30 jesuitiske skoler. Obama lærte av jesuitiske skoler. Paven Francis, han første jesuitter som pave. Og tar Sverige oi at han skulle forkomme av kristne. Ja. Og det som bundet til hatta, det som gav til Rom, det som gav til pavan, det som gav til katolska altarbordet, lærerne om det som gav til at badnadopter katolikker som ganger til altars, og alt det her, Signas og Beatle Marie og alt det her tvattel som tar at de kristen på tannmåten, utan å være endrefødt. Jøkken evangelieboen. Altså, man ser dobbelt. Man tåser vi en dobbelt der tunko. Man egentlig nok der til at det noe til som øyder av blir frelster. Av sånne frelster. Men det det samme som heimamisjonen gjør. Heimamisjonen vi at gautaka kyrkene blir vi å være i kyrkene. Hon nok der frelsene. Hon nok der at det skal evangelieboen til, og du måste være av sånn endefødde for å være frelster. Og
Og ta du kommer her til at du er blitt frelst i en evangeliuset, og i en misjonshus som man er. Altså, hva er den kyrkjan til? Hon bor en annan glädjeboskap. Att en annan glädjeboskap. En annan glädjeboskap är en annan Jesus och en annan ante. Det fylgjer rätt. Les sådan kring det lo. En annan glädjeboskap, en annan Jesus och en annan ante. Det är en annan anta. Avfrälste präster kunde inte bo i evangeliet och tar på en annan Jesus och tar en annan anta. Gåteker man det här så är nog man så däckna. Gåteker är vatikanskar Alexandriskar pavabibler som alla som moderna och är då yngre än 1841 så är nog det King James biblarna. Og så misser jeg min kraft. Det gjør jeg aldri. Aldri. Ja. Nei, og der må man tenke klett fasta støvo. Klett fasta støvo. Og ikke vikast. Finna seg, skaffa seg en King James Biblio. Du skal få en føreskap fra mer om stått tøy. Og vil nekka hjelpa meg å bøyde ut, så er det kærkommet. Det råkner jeg faktisk ikke vi. Jeg råkner ikke vi nøkron. Men finnes nekkar landene som vil hjelpa meg å bøyde ut. Så vil sutja det fyrst, snakka ut det fyrst, og det fart nekkar bøyde fra meg å bøyde ut. Annars fer jeg sjálfur. Ja. Nei, let god være sann åreien, og kvønn mann og liknare. Rom 3-4. Eller var det 4-3? 3-4 alltid. Let god være sann åreien, og det han. Han sann åreien. Og han sier i 4 Korint 6:9 at misbrukare av seg sjálv i mannkinn arv ikkje Guds rydje. Arv ikkje kongadømme Guds. Arva ikkje kongadømme Guds. Eller hårdomsfremgjerar, folk som lever i tog. Nei, du måste være frelstur, og du måste vente om for at lest ned, og liva ratt. Som frelstur. Så livet du ratt. Ta vill du. Vill du det ikke, så nekka gælvitt der. Så er det spurning om du nekka var frelstur. Kanskje du varst, kanskje du drakk nauer, for nett avnokta. Men det som jeg sier nå, det passipatikum. Ansi etter hva det lust etter. Og stande du aktivt i møte. Tell i møte du. Og det kostar vust. Soneren som var her vid hjemme i sommar, for noen vik siden. Vi var i havn for å svimja, og så var vi ut i plantasjene, vi var alltid her en tur. Gengutjøkken her, og hvis vi var breiv, så gjør vi dunnen og så litt. Så var det 30 menn her. Det var ikke fotler med at de hadde åpenbart smakka og kurst. Og da kjente meg atter, så du er to sånn her. Jeg sier ja til det. Og så sa du at jeg var svekker. Jeg sier, jeg er ikke svekker. Jeg er ikke svekker. Men dette landet er fullt og i djevelskap og liggen. Og det hentet seg sørste 20-15 år, nå takk om du takka fjallmillene for det. Ding-dong-varp noen. Demalating som selv kropp som kvannet det. Og som sosial og rinn i havnen.
Jeg bakkar ikke en tom, jeg sier, jeg var ikke svekker. Jeg er en av eneste med i fergen som er ordentlig ordan. Han ble så over, han sier at jeg kunne huske meg tidsi og drukna du som vatten her. Sørst du? Så heter så fotler det der. Det har stokkert innslag som her. Og folk ble det ble så irriteret og øst og frustreret og men de vet hva det er rett. De vet at det er sint, de vet at det er forkjærst. Ja, de så finner jeg høyre det fra meg i utenføren. Så er det Guds år brøytest ikke. Det er brøytest ikke. Det stender ikke i Johannes 12:35. The word of God cannot be broken. Cannot be broken. Det kan ikke være slite, kan ikke brotne, kan ikke brotast. Det er stendur. Guds år stendur. Himmelen og jord skulle genge under, men årene til Jesus skulle aldri genge under. Skulle ikke genge under. Det kommer stand om over. Og det er avgjør sannløyde. Og som sier der Johanne, at Jesus samanluknar det når Arne han for å komme, vi det er Sodom og Gomorra, og det er når Arne syndaflauna. Så sier han godt nok her, at det er ut og drukk, og det er gift og var givende, selt og kjøpt, og akkurat tvåst, inntil han det, og synda, og nøva for inn i ørskene. Og det var navst ikke, men det er ikke bare det som bor ute i. Jeg tog seg om syndamat, Johanne, det var ikke kommet til fullen der. Men herre, hvor dømte Gud Sodom og Gomorra? Jo, det var kommet til marsk. Det var kommet til et marsk. Han får nyer, han sendte tvær enklere vidt om det var så ringt som han er hørst, og tar han hørt av verda, så dømte han det. Hvor kom syndaflauen? Syndamatet vil fullt. Allar anstigter har florera. Og så er det også til at selv om to personlig ikke gjerslukt, men gauteker du da, så er du åktvita. Så er du lykka sjuk og som til. Og leser du Romerbrevet 8, sista vers, så stender det at disse falskene de ikke bare gjør disse tingene, men det var hona og tøymon som gjør det. Er du en som kanskje ikke gjerst slik ting, men du har hona og tøymon som gjør det, du tar dama det. Ok, jeg gjør ikke, men hikk. Du først alle som går flagga for dem. Så har du en Facebook-profil og kvar et Alabama-flagg. Du har hona og du gjør dem en vinduseklene. Du sier det for øtlen heimen at du helt vitt du. Vantar du så til at du ikke vil dømte for det? Vantar du så til at Gud ikke råkna til som en slukan? Det stender her i Romerbrevet 8, 2-3, at det som gjør dette, det er vel til deg. Og så stender det at det ikke bare gjør dette, men det er hun og dem som gjør dette. Vel til deg, det vil si at Gud dømer deg. Gud sa at Sodom og Gomorra vel til deg, og han dømte deg. Og Gud sier vi nå at han er avgjort at tøyne at der hjørne. Hvor? Du synda mat det var fullt, han sa at det er vel til deg, og Gud drep deg. Og leste du Judas her brev, så stendte det at Sodom og Gomorra, han kvølvde deg vi en evigere. En evig døme. Og de brenner enn, til her stendur. Judas vers 6. Even as Sodom and Gomorrah and the cities round about them in like manner,
giving themselves over to fornication, to goes even til siløysis, det var det første. Det var det første. Det goes mer og mer even til siløysis. Og det var støvende fargen for 30 år siden, da jeg var unglinje. Det var vaksande og vaksande autroskaper, og at folk sløyde kjønnabandet, det er akkurat som, det begynner jeg ta. Da jeg var høyt løydel, ta skiltest ønsken. Ønsken. Öll bøtnene i min klasse hadde sine foreldre. Og så i øren flotje, eller i mene Jack, i første flotje, kom en dranker i min klasse, og de sa at han har ikke sånn rett av pappa. Hvor? Foreldrene var skilt. Han er en fosterpappa. Det var ukjent. Jeg visste ikke hva det var. Giving themselves over to fornication, ja. And going after strange flesh. Det fører til fremmeden, kjøttet. Det affær etter følge av samme kine. Are set forth as an example, sett fram som et firedømme, suffering the vengeance of eternal fire. Lujande refsedømen av evion elde, de brente her, men de brenner enn. De brenner enn, til de døyo, og menneskene hever en avdeilige sal, og de ferden salen, salen ferden nyer, og i helvete, og brenner her. Ja. Nå er vi ikke kristen trunna bæra som, ja, hatte tryggvin, og så tryggvi slett ikke vysindene. Jeg tryggvi slett ikke vysindene. Tar av hverst veri på mannen, og så lengt fra tog tar av veri på mars. Tar av sånn gang veri for å bo i Van Allen-beltet, som du snakker om. Ikke annet fyr. Jeg tror alt sammen koldsvørtlikken, alle samler som var og som skulle ødes for å være på mannen ta i 1941, ta alle samler var frumurere, og en med for rundt, var det som menn i livet enn? Det finnes det på YouTube, og en med for rundt, og han oppsøkte alle 6-8, og han fører vi når bøybel og sier, gjør dere en chans at sverge til Jacks på mannen, legg hånden av her, og sverge til Jacks på mannen. Andre gjør det da. Og en plass så ytterligere at han knallet igjen nyer, eller smekket igjen, altså bokset igjen, og en annen halet igjen, blekket igjen ut. Andre sverge. Kvart det så godsøttende, at de ikke vilja sverge? Nei. Det tår ikke. Du tar liknande, tar hevast alt og lusen til samvisko. Det kunne ikke. Det kunne ikke. Til nå det eldre, nå det kanskje ha fjers, og erfarne på en fjers, og tar hver omkant her. Tar aldri vært her. Darwinisme koldsvørslig, at det her samkynta, han det samkynta likten kjøtt om hun en reivrendt satanisk likn ur enda tar mye i annan. Det gått ner. God sannår av vår, og hver en med en satanisk liknare, som ikke jottar Guds år. Og jeg bodde meg aldri for dikra liknum. For skal jeg missa hødde, eller blekkar funksjoner, og missa hødde. Og hvis en slik støva kostar meg til at folk heter meg, høyter meg til løyven og spottar meg og kallar meg bei ditten datten. Teg det. Men det er den øyneste støvan jeg kan heva. Ty var ikke hva Guds år sier, og Gud løyer ikke. Guds år løyer ikke. Gjør så vel. Jeg vil grå inn her, og en heimasøy som heter One News Now. onenewsnow.com.
Hvis du løyder inn, ja, først inn til søgene og løyder gay gene, så kommer det grøyn fram som heter gay gene, spørsmålstegn, no scientific evidence for it. Ikke vitenskapligt pregg, eller visendaligt pregg fyrir tøy. Det er ikke visendaligt pregg fyrir gay gene. A new study should convince academics and the general public that there is no homosexual gene. Og nu kanning skulle først akademikere og folk som holdt at det finnes ikke samkjent gen. Finnes det ikke? Det er en kanning. Two distinguished scholars at John Hopkins University have released a lengthy three-part report concluding that there's not sufficient evidence to prove homosexuals and transgenders are born in that condition. In other words, there is no gay gene. Tvær virkjender framur lærder av John Hopkins Universitet nun hava givet ut en lenka nyrstøv i trimmen parstun som sier at det finnes ikke nok eller tilstrekkeligt pregg til å vise eller pregva til at samkjent altså sodomitter og transgender, tranist, født ut i støvene. Vi gjør en åren, det finnes ikke homoseksuelt gen. Det finnes det ikke. Du kan lese alle disse grønne her, og her er også et video nyast her. Ja, så trygg vi ikke, du, jeg vet ikke når det hent, men det er akkurat som at folk er ferdig trygg var blindt på vysindene. Hvis vysinden sier det, vitenskapsmennene sier det, ja, så er det så. Det blir ikke en gang å sette spørning ut det. Så snøy det vært det siste 130 årene, generelt. Og det som tar sier at det er bare så, og folk ikke teker vi tog, og setter noen spørninger. Men vi som er kristen, bibeltryggvande folk, vi må passe på om det slukt kjemur. Alt slukt skulle vi vreka hvis Guds år, vi er kjenne Guds år, det er elska Guds år, er du kristen, så elskar du Jesus, og du er ikke sannur kristen frelstur, føtter av åren, giten av andanen, og filter vi halv i andanen, hvis du ikke elskar Bibelna, og hvis du ikke tror at kjenne henne, og eta henne, og øyene, og vite hva den sier, så er du ikke en sannur kristen. Så du måste ropa där. För att ta det samman och läsa. Skaffa den King James. Du får den förska om ett halvt år eller så, det är inte. Läs henne. Hon sitter där rätta. Halleluja. Tack och lov. Jag glömmer mig till hon kommer. Högt av mittligt. Amen. Så vet jeg at folk sier at du kan ikke være en sann og tryggvande. Du gonger omkastane, og vilt omkastane genga. Du måste bestemt ha et avmyndelig hardt hjärsta. Du er ikke gav i folk. Du vil ikke gjeva til under nekran pastor, du har hast over med over. Ja, jeg vil ikke gjeva med under nekran pastor. Jeg du ikke så nekran pastor, som er verdt å gjøre seg under. Ikke øyn. Hverken er i luftens år, eller inn i kjeldene, eller misjonshusen, eller nekastan. Misjonshusen kan ikke ut i at det er døpter, og da man gjør det, så bakker man noen etter. Luftens år kan ikke ut i at det er en helvetes falslærer som heter prosperity, pluss til at jeg lærer til at frelst folk kunne være besett av et eller annet. Og alle avleggerne av tog, jeg vil fløyre husmånjøten som er avleggere av luftens år, til å lære alt ødela det her. At det går til ikke er alderen, og jeg vil ångan et eller annet,
Ikke øyn. Og det er at man helst ikke få fra det. Kjeltene er ikke til at pastoren her, han er i tvørkirkelen i bibelfellet. Sammen med katolikken. Og tar man til, tar man gauteget til, så er man av en økumeniskere gløybreit. Ja, men det ser man så eller vel. I 2008 eller når det var 6 kanskje. Ta fotel det pladask for Rick Warren, Atlanta Moinjuten her. Alt av fotlar fer og etter 40 dager ved mining. Rick Warren er en økumenist om en hals. Og han er jo i alle møvlen undan klubben. Han skal nok være en frimurer i øsene. Og stendet fyrir at djeva ut muslimst vinaliga biblio. Det gjør det en 2020. Og så er man ikke vakna enn, man er ikke vakna over enn, man fyrir på tvørkirkelig bibliofella vi katolikkun. Det kan ikke gautekka. Jeg fyrir alltid ekki tja mer er gautekka det her til veri at finnst jo et tvøybutt hjärsta. Jeg vil ikke ha et tvøybutt hjärsta. Jeg vil ikke ha et tvøybutt hjärsta, jeg vil ha et høylt hjärsta, og jeg vil helst ikke ha et tvøybutt av tungo som tåsar handavinn og handavinn. Jeg skal ha en høyla tungo. Ta i moin i øyt som moin i det, og her stand jeg. Ta i void til retta, så er det tesum med moin i og åttjanna. Og jeg bygger av reformasjonene. Jeg trygg vi tog som god gjør det jokken Luther og Zwingli og Calvin og alle tøyr, reformasjonene. Det var Guds verk, særlig Luther. Jeg trygg vi tog som han sier, rattforskjering vi trygg, utan gjerningar. Ja. Og det som King James tog gjerne skriva av, at paven er syndaren av mauren. Kvart her, det er antikrist. Han er antikrist. Han sier seg være vikar, sånnar gods. Han sier seg være i Kristi sted til antikrist. Griska år i antimersi bæg i stegen fyrir, men òsne, når man bæg i møte, men òsne ein som stjeler hans plass. Det er det som han gjør. Han setter seg i Kristi sted. Akkurat som det stender her, sånn at Thessalonika, han skal sette seg i Guds tempel, og lyse han til seg sjølvan at han er god. Han skal lyse om seg sjølvan at han er god. Og det er særst også i katolsk skriften, tar prysa på han så negv, at tar kallar han Our Lord God the Pope. Og Johannes Paul Anarpav, han sier, «Hvor fært til god om fyrirgjøving, syndene fyrirgjøving, kom aldri til moin, tar halda seg kunne fyrirgjøva synder, og der takka pengar for det. Bæra god fyrirgjøv synder. Bæra god fyrirgjøv synder. Ja. Tu sier King James Bibelen og Jakobs brev 5, vi skulle gjøre okra feiler for hver nøren, ikke okra synder. Jeg gjør ikke mine synder for noen mann jeg gjør det. Jeg gjør det for gode. Og ta der fyrirgjøvner, og der kommer ikke noen mann vi. Halleluja. Takk lov. Ja. Hvor sier du så bare ønsomhandler? Jeg sier det så godt ønsomhandler. Jeg sier det så avmiddelig godt ønsomhandler. Ja. Og her var samfunnet vi ønstaklinger, altså. Jeg prater vi negv folk, altså. Forskjellige folk. Kristne folk. Og prater vi kristne folk, så er det bare andre prat. Men det slipper ikke overskamme. Tog at jeg har rett vårt du. Tog det sånn at jeg oversker deg ved sannløkene.
Jeg finner meg ikke i halvblandaven. Jeg ståler ikke på hva som helst. Det gjør jeg altså ikke. Og det er rett at jeg ikke gjør det. Det er det. Det er rett at jeg ikke gjør det. Ja. Det er en godslære som øyder separation, the doctrine of separation. Det er noe som God sier. Og i 17. Korint 6, la meg lese det. Halleluja. Ok, så ringte jeg ble hos iPaden. Er ikke 17. Korint 6? Hva for nå? Hoppa jeg det lenka ved her. Jo. Sødna grunn 6 fra 14. Vere tid ikkje avjavnligan i åkair saman vi vantrikvand. Vere tid ikkje avjavnligan i åkair. Ikkje vere avjavnliga åkaver. Det stendig godt nok saman vi vantrikvand. Men jeg vil si at i øynene kvarjon vere ikkje avjavnt åkaver. Da stendur oss i åratukken hvordan kunne tvær genga saman eller fera saman utan tar samtir. Og som jeg finner ikke at her fra gode. Jeg kan ikke svitja Jesus og svitja det som han har givet meg og leta det ebbe ut, leta det utvattnast. Og signalera til at det gaut ikke det som jeg langt har sagt falskt, og tog jeg har gjort dette. Og jeg har gjort innslætna om falsklærer, og nevnt der ved navnet, som også nevnt falsklærere ved navnet. Jeg kan ikke nå for at låre ut og lakka. Det er ikke for kærløs til nekka som helst. Det er hykleroi, og det er ferdig ikke med til. Nå nøy takk. Vere til ikkje avjavnligan i åkar som er vantrikvande. Til hva en felaskap hever rattvise vi er rattvise. Og hva samfunnet hever ljøs for myrskur. Hva samfunnet hever ljøs? King James Bibelen er Guds ljøs. Hina Bibelen er blandager. Det er blandager. Førska King James er akkurat lykka som enska. To inni heldur hun det saman som enska. Hon er også fotla Guds ljøs. Hon er fotla Guds sannløyga. Hon er Guds sannløyga. Og hva en samklang hever Kristus ved Belial? Hva en samklang hever Kristus ved Antikristus? Tid økumeniske humanister. Hva en samklang hever Kristus ved pavan i Rom? Her som katolikkene kommer inn, her djevas tar sida ångant hui og attasta bonche og er bara slå seg til talsvita. Ta kunne slå seg til talsvita i 8, 2, 3 år, men tar så snilter. Og så, når det kommer inn her, så skulle det ha en annan mann, en som er trener, en som doer, og som er snilter, og så vi snilter, og vi mjukon tauna og lyfrande i åren, så fer han snurrla alt så snart til at Arne fra Lujer, så sitter han av toppen og valtar du, styrer du ödlun som det er. Det er det som hent vi UBS, United Bible Societies, som hatt føreska bibliofella i ferdig på i. Bibliotøyngarna som tar gjerra til under etterliddi av Vatikanen. Vatikanen er overast og sånne her apparaten her. Og det er det som først skal bibliofella er ferdig på. Og frikyrkjepastoren er øysene. Og en katolsk prestor. Og ta i suttjana listan her ramser han opp. Så stemte katolske prestoren frist. Han stemte nummer 8.
Så tid som sier at reformasjonen er ivestegin, gav han nått. Jeg kan ikke ha samfunnet, vet du. Eller hvem part hever han som tror vi er vantryggvande? Og hver seming hever Guds tempel vi skurgodar? Til tid er tempelins livande Guds, og så Gud hever sagt, jeg vil bygge ut heimen, og genge ut heimen, og jeg vil være godtorra, og det skulle være folk mot. Hvers vegna kom ut fra i middelen torra. Come out from among them. Hvers vegna kom ut fra i middelen torra. Skilje du kunne ut fra dem. Og være tid etskilt, sier Herren, og nem ikke vi hin aurøyna lot, og jeg vil takke imot dykkum. Og jeg vil være dykkum feir, til skulle være sinner moiner og døtter, sier Herren allmåttue. Jeg kjenner onkur folk som vita, som hava vita, og som har også vært inn tatt opp hatt med her, og som jeg vet at jeg har hørt alt som jeg vil sige. Og så det koppa jeg av, og nå mener de akkurat omvenda, og halda til at vi skulle stadig være vinner. Hei, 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 hei. Høtte jeg av. Jeg vil skjøtja det. Ikke samfla, vet du. Men jeg vil gjerne samfella vi folk som vet, tryggvande, frelst, men avvitande. Det har vi ikke valgt, og okkara kjennskaper ikke kommet sånn, ikke utviklet sånn, at vi snakker. Det ikke at folk som så interessert i ødlens nere som jeg har snakket om siste 5 årene, 6 årene, 8 årene. Og så forstand jeg det, men jeg vet at en tryggvande bror, ja, men vi blir frelster om så mot høy, men kjønnsøsten, han gonger her, jeg vet hva han jeg kjenner han innanfra, hva han stender for, hvor han stender her som han stender og alt det her. Men jeg vet han tryggvande. Jeg har ikke problem med en slikon, ikke. Og jeg får helt ikke prøve å trusta ting om at iver han og snakka når ikke hvis han ikke interessert i høyre. Men en som hever hørst, men som vreka det, han vreka seg selv han i for mer. Det så det. Altså, jeg var en kjempe av en slik han, ikke, slett interessert av det jeg søkja. Jeg prøver ikke. Og men hatta det som hendur, at du vil konfrontera vi et valg, og onkud det sånn at du heldur ganske at det kommer å kosta for nek. Du vil at tingene, og du hever det så godt her, gau fellesskaper her, det det ganske høysene. Men kvært, det stender rier, det ikke ordentlig rønt, og økumenist åka saman vi Belial. Hva samfunnet vil jeg som myrskur? Hva samfunnet heva vi som heva Guds sanne år vi alexandriska bibler? Hva samfunnet kunne vi heva vi til? Anki. Ikke nekka vi verande. Men som jeg sier, jeg kan godt ha samfunnet vi en slukan brev, og en stekkan brevur, men jeg fyrir ikke geng hans er møgnighet. Jeg kunne færre i et møte eller 2, kunne færre. Jeg sier ikke at det færre, men jeg kunne færre. Men jeg kunne aldri færre gengje her. Jeg har ikke heime her. Jeg har ikke heime her. Har jeg heller ikke heime til løsens år. Heller ikke til brødren. Det østefallslærer. Og kanskje matikerne bare dummer og blinter. Og vil jeg være det? Vil jeg bare være glæger? Og helst være bare avvitande. Sæler og avvitande.
Glädjer og sin fagfrøye. Hatt det her, det kan ikke ordentlig, det kan slett ikke, jeg kan slett ikke tenke det her. Jeg var ut for negv, jeg ser for negv, eller for negv, jeg var bare til jeg ser nok. Ja. Og i munnen føre det så at det noen ting som jeg aldri kan aldri fære etter deg. Så jeg smakka deg. Jeg kan aldri fære etter døpen, vattendøpen. Jeg kan aldri fære etter det. Jeg kan aldri fære etter det at jeg ble åndstøpter. Og be tungotel og fikk henne. Og hvordan jeg fikk henne, og ta løyve som jeg fikk ta ryke andlige løyve som jeg fikk 18 til. Jeg kunne aldri nevnokta det. Jeg kunne aldri nevnokta, og vil aldri nevnokta. Andans kraft, grøying, under. Jeg har sett grøying. Tog at det stender avhør om at det her i Hebreerbrevet 6. Kreft, du smakka hos gau år og kreften av en kommande veröld. Jeg har smakka kreften av en kommande veröld. Jeg har smakka himmelska krefter. Og smakki der. Røyne der, eller liv i de dagliga. Eller ui tog i kraften i dagliga. Ja. Og for aldri til evnokta det. Og for aldri til vårt, la meg bare seta meg her, bare til vårt. Nei. Jeg får ikke seta meg her som Bibelen som jeg har tøyt, som god kallar meg til at tøya, være vanvirt. Og her som det er vrekat her som jeg har å sia. Nei. Da rist jeg dusti undan faudomoinen og fer høndelig hus. Og så er det helt du gjør i innsla. Ja. Og hva er det som blir til, det vet jeg ikke. Hvert framtøyen bjauar, det vet jeg ikke. Men det var bare til at jeg vil ha rett til Bibelna. Hun er hottanstøyneren. Og så vil jeg ha rett til lærer. Alla vil jøkne. Ja. Døperen er for det frelsto. Badnadøper er slags døper. Ja. Og til evangelisk prætika til som skal gjøre, som er til frelso. Det som blir frelst, de vil ha døpt i vattnet. Og ta det frelst, du tar til innsikler av hele andan, men tar til ikke filter. Du vil filter av hele andan, og det som hender ta, tegni om at du er blitt filter av hele andan, til at du taler tungen. Taler du ikke tungen, så er du ikke filter av hele andan. Så er du ikke døpt av hele andan. Og ånden frelstur hever et eller annet anda, du kan være plavaver, du kan være allåpen, du kan godt be for en menneske, og ta sier, er anfektaver, er allåpen, til litt nok. Og så standa vi til andan mot i Jesu navnet. Men her er ikke et eller annet inn i ugen kristen, og de fleste mennesker, det til, så er han frafallen. Så er han ikke langt kristen. Så må han endre noe just. Og er han vår endre noe just, vaskar Jesus ble og kom inn til Jesus, så er han ikke et eller annet i ugen. Eller henne. Heilig anden døyler ikke bostad. Han døyler ikke tempel ved et eller annet. Det kan han si at det kom. Så han gav det ikke, slett ikke. Prosperity gav det ikke, slett ikke. Romerske kyrkjene, katolske kyrkjene, han gav det ikke, slett ikke. Jeg gav det ikke, slett ikke kvinnelige eldster, eller kvinnelige lærere, eller kvinnelige pastorer. Hva så er det med du?
Det stender også i Åpenbaringen 2, at Jesus sier til i møte til Tøyro, at Jezabel slapp å lære. At hun slapp at lære, fra lære. Åpenbaringen 2:20, notwithstanding I have a few things against thee, because thou sufferest that woman Jezebel, to at du tåler, eller loiver, tåler, altså kvinne Jezebel, which calleth herself a prophetess, to teach, til nummer 8, and to seduce. To teach and to seduce. Ja, det var 2 ting som han imot at jeg tålte. Jeg tåler ikke at kvinna lærer meg Guds ord. Hun skal halda munn og tia. Heldur nokre kvinna til at jeg kan sita, at jeg får sita frialig av en husmøte, men en kvinna lærer, ja, så hever hun først, hever hun ikke skilt meg rett. Det har vi så uttrykkelig sagt. Uttrykkelig. Nei, det går til ikke, alldøyles ikke. Kvoi? Ja, Paulus sier kvoi. Tøy at Eva var først tølt. Hon var tølt. Adam var ikke tøltur. Fyrre Timotheus 2, 11-13. 11-15. Let the woman learn in silence with all subjection. Let kvinnorna læra vi allar undergivne. But I suffer not a woman to teach, nor to usurp authority over the man, but to be in silence. Til jeg loiv ikkje under kvinnu at fralæra, eller at tilrena mynduløyga, at det vi mynduløyga gjerra. Ongin kvinna hevur mynduløyga iver nøkru manni. Hon hevur ikkje finnst det fra gode. Tøy tilrener hon ta mynduløyga som gjerra, og han som stender og lærer, han stender i ønare myndløyga posisjon under gode. Og kvinnan ikke i en myndløyga posisjon under gode og sett iver mennar. Hon ikke iver mannen. Tog det andalig perversjon. Hadde det koppa tingene i høtte. Hadde det au bibels så det fløyter etter oi. Og jeg gav det ikke det slett ikke. Og jeg gav det ikke folk som gav det hva det her. Det jo andelig blind. Og har mange viring for Guds ord, og viser at det er slett ikke lyser Bibelen, eller til at det legger slett ikke ut hva Bibelen sier. Ja, så legger jeg ikke ut hei. Og det var det selvskilt nå. Det kunne det selv takke seg for, at jeg har ikke ringa samskatt i. Nor to usurp authority over the man, but to be in silence, men jeg var kvirre. For Adam was first formed, then Eve. Til Adam var fyrst myndavur, så igjen Eva. Det vil si at Adam var Guds fyrsta skaparverk, og er en Eva. Gud skapte Adam i sin egen mynd, og han skapte Eva ur mannen til at hon en hjelp, ikke en medhjelp, en hjelp. De var skapt der til å hjelpe mannen til kjære. Og han til kjære hødd, om de kunne dama det til øy. Bare til at de ikke tåler det. Det sier meg, det viser meg nok, hvordan hva fikk vi råttnar det der. For Adam was first formed, then Eve, til vi myndløggan a gjerra, og til vi plåssig a gjerra, at han iver henne, han æren hon, til han iver henne. Så sier han vi and Adam was not deceived, Adam var ikke tøltur til a tøypauer, but the woman being deceived was in the transgression. Men kvinnan verande tøypa var ui misgjerine. Hon fatt fyrstu synd. Satan lokka i henne. Tøy da kvinner ikke skulle lære. Tøy hun ta voikara kjere. Satan fyrir alltid etter kvinnene fyrst. Alt tøy.
Hon allt, hon, som det visste, negv tan skjøtare er fatla. Det er så lavvoikar. Ja. Nå, så at jeg har mot, jeg lever mot andaliga liv. Jeg er gode. Og så, og hva han helder om tingene, ta vøyde. Det har vi her. Jeg vet hva han helder om tingene. Og han mener ikke åtte det av et annet morgen. Han mener akkurat det samme som han inspirerer i Paulus og hinner apostlene å skrive. For 2000 år siden. Til å være en kristen, til å standa og vigilja fast vid alt Guds ord. Hvordan kan du tryggva en verset og så leipa trudja kapitlar om og tryggva en øren verset? Så er du botten korruptur. Du er en hyklar av en ærarver. Av en ærarver. Og du vil ikke lære meg. Du slipper ikke lære meg. Jeg sier du slipper ikke lære meg vi har snittlen her. Det er det. Man kan faktisk søke på det sånn at det er egentlig kærløyde at jeg spærer det kun fire meg. Det kunne prøve at det kunne lukkelig at det er spæret for jeg hava meg. Tog at øyneste måte jeg kunne si det til henne midtelen og være verande her og ofte at være her til hvis jeg brøler det kunne gjøre. Og avvarskar det kun så ta fløyte etter i ganga tjei. Avvarskar det kun så ta fløyte etter i ganga tjei. Så at jeg har vi alt at avvarskar det kun vi. Og i Guds åre. Det har vi finnet fra gode. Og jeg har lyst det og vet hva det sier. Og vet at jeg har fætter ut retta. Jeg vet at jeg har fætter ut retta. Og vet at tid stand ikke langt ut i retta. Det er rett og Bibelen mister vi ta i der før skulle komme. Vi hadde og i fargen har vi haft rett av Bibelen av danskon. Fra 1500 fram til 1855 her aloi. 1904-5 her aloi. Da blir jeg å ta korrupt og komme ut av danskon. Men egentlig var det den samme Bibelen fra 1500 til 1855 av danskon. Og det var reformationsbibelen. Som kan søgestilles ved King James. Hon ble brukt i fargen. Så William Sloan, da han var her, hva helt han å prætika? Han prætika King James. Han prætika King James-bibelen. Lenka på døgn, hver bibel hever han lyse. En gammel dansk bibel. Og en Textus Receptus-bibel. Victor's bibel er ikke en Textus Receptus-bibel, ja. Det er ikke. Ikke en gang heltene. Kanskje 20%. Det er ikke en reformationsbibel. Hon er en alexandrisk pava-bibel. Vatikanus, Alexandrinus og Sinaiticus. Det er hva den er. Det har vi prekva for det kun. Hikk etter hva det innslåen som vi gjør det til januar 16, om bibelene. Jeg prekva det. Ja. Han som ikke vier kjenner at det er bøyen ikke herren at koner skulle tia i kyrkene og i møgnhøytene. Han er første profeter eller andalir. Kvoi, tog det bøyen ikke herren.
Og han vann vir i bojen til herren. Og at det ikke bare for ekkur fyrstan, jeg leste også her ærestande for der. 4 Timotheus 2, 11-15, og åpenberingen 2:20. Hatt er en vel etableret godslæra. Hun hever troi. Hver søk skal være stafest vid munnen av 2 eller 3 vittnen. Han da læreren hever minst 3 vittner. Jeg har annars funnet tjej. Det har vi også gjort noen innslag om før. 6 vittner. Og da vann man det. Tøy man reker vid tøyarandan. Ja, ikke vittikon. I må deia kropp. Fyrre helst av 20. øld gjør du Dahl og Viktor, hver sånne biblio, hver sånne alexandriska biblio. Og tog ganske atle at høyr gav ikke opp for hver nøren. Gav ikke under hver annan. Det er ikke at høymen at frasagt seg sitt egna kall. Eller det som du hadde gjort. At det ikke nytta, at det ikke var nei ut korsene. Nei. Brøverne finner sånne biblio. Og halda fast ved henne enn. Og kyrkjan fikk sånne biblio. Og hever så henne. Sagt du biblian hotnastøyner under øynen hver en bygning, ja, så. Eller, ja, og her som føren kan man si at det er sjående så flest folk Kristus hotnastøyner, men det han visunnen året. Bygningen vil ikke bygd utan Guds år. Og her det nå, oi. Jeg har vært kallet av god i at tog King James. Og tog kanskje atle til at jeg stande fast ved det. Og rønslan pregg vi om hetta nu vær rætt, hetta nu vær av gode, ikke ui tøy hvordan jeg folk fylgjer der, eller hvordan jeg vi hald til først mittel fylgjer. Det ikke rønslan. Rønslan ja, for tøyt vi kommande, om du heldur ut, oansa vi halt et lunch. Ja. Og i munnen for her det så at jeg vet hva de har. Altså det ikke bare at de halte, og du varst, og mardamarna betre. Nå, jeg vet at de heter tann ratta, og henne kan færdig i aldrin at avnokta. Og det grunden til at folk ikke takker vi henne til at hun gjør det også ser stekkan hot. Men det han enska øysene. Tog lever hun så langt. Tog hun han tunge støyneren som hun som ikke vikast. Hun vikast ikke. Hun så tung. Og velgjørt. Og det trygg vi før skal King James øysene. Tung og velgjørt, og en tungur støyner, som ikke vil sifter. Og til det som at bunden henne, altså ferdig, jeg legger meg bare om man har henne av oss, Bibelene, før King James. Og så sier jeg det, ja, men du har tøyt en av Bibel som tøyt etter frummalen. Ja, hva gjør det Viktor? Hva frummal tøyt han? Tøyt han grikst? Tøyt han hebraist? Det gjør det han ikke. Han har 5 bibler liggande framfor seg. Danska, svenska, enska, holländska. Jeg vet ikke omkrar nekra norrländska, nekra bibler. Jeg har hørt han har 5. Her er middelen King James. Tøy rekker han ved kvart King James. Men rævlig ofte ikke. Hatt ikke en King James Bibel. Slett ikke. Da vet jeg det vel. Dahl, han tøtte så frum malene. Han tøtte ur hebraiskun og ur griskun.
men korruptar tekster i bavenføren. Stuttgart teksteren i Gamla testamentet, tja Rudolf og Josef Kittel, høvesprest i Hitlers, som korrupterar i Gamla testamentet, medan Hitler drep jødaner. Og Nutja testamentet, som Vestkott og Horst hadde lagt grunderlag for. Det er grunnleggjande vid Vatikanus, Sinaiticus og Alexandrinus. Det er teksten til Vestkott og Horst som tar hei finner 1000 bøyn og som ensker ruger. Men det er råden til han. Det er råden til den teksten. Og hva har vi så tøyt? Ja, det vet jeg hva jeg har tøyt. King James-bibelene som er en fin pussing og en fin grøying innanfor tar rødt teksten her i Baventestamentet. Ja. Plus til at man helst ikke bare til grikst, man råførdes vi gamla tøyingar. Man råførdes vi gamla tøyingar som man visste for helt lengt atter til første æreøld. Og som jeg har haft gommel vittner, og man sier at det er gauar trofasta tøyingar, til dømes den gotiska tøyingen fra Artrujendra til Ulfilas. Han utbygde det gotiska malet til å roma Nøytestaments griskun, koinugriskun. Han bygde det ut, til det som jeg har gjort. Jeg har utbygd malet til å roma King James-bibelen. Jeg har brukt Østlands, jeg har langt Østlandskun til det. Ja. Og vi er tøya til bøyblene som er steg i 400 år og ongan pregva en feil øyre mot seg, ongan noen pregva en feil i King James-bøyblene, nekast henne. Ikke en pregva av feiler. Vi er tøya henne rundt og rattleserne sejan ferir. Middel 15 sejan for Nutja testamentet, 15 for gamla. Så hever du du hever et bedre produkt enn nærkant det kommer å komme. Det er fullviser i, altså jeg vet det. Og ta jeg vet det her og øyda i meg, du vet, så stand jeg vidt det, om du skal stande ønsmadler. Til at du lever til kristen liv, til troar liv, først og fremst, fyrir gode. Og det er han som kattler meg til det. Han gav meg dette kattlet. Så mer at på nekra måte byrja slakka av, släka, det hei vært av vannvirst god, og det hei vært, det hei nok, det var folk hei vilja at man gjør det i navnet kærløk, men det er ikke kærløk. Egentlig det at jeg er så ekstremt, stande så ekstremt fastur, og halde så, og har så ekstrema meninger om det, og sier det så bombastisk og alt det her, som du vet. Det er egentlig kærløyga til Guds, kærløyga til sannløygan, og kærløyga til alt landet, alt følge folk. Og jeg hest jonga frukter av det nå, men jeg vet det, det fullvis ut i at før eller søttene før sannløsene kommer fram, og det kommer å komme en bilding, altså en bildja, at det er god alt kommer å komme fram i ljus. Sannløsene, alt korrupsjonen kommer å fære så lengt, det økumeniske, alt kommer å fære fullstendig dæv, og folk kommer å røysa seg bort ur øskene og løyde etter hva nu sannløsene. Ja, så ja, hver faulet dit, altså? Hva danser det etter? Det her er standet. Og som vi snakket om Janne, at jeg gjør meg ikke ondt når han pastor. Nei, det gjør jeg ikke. Stel du ikke på nøkran. Jeg har jo en pastor. Kristus. Og en pastor. Til Kristus.
pastor. Og stava Kristus pastorer. Ja, shepherd. Han hyre. Ja, han hyre. Fyra Peter 2:20. Nej, 25. For ye were as sheep going astray, but are now returned unto the shepherd and bishop of your souls. Så han bæði mun hyre og mun biskupur. Jeg var en Friðriksson, ikke mun biskupur. Kristus Og jeg fylgjer ikke Dalsa Bibel. Jeg fylgjer Guds Bibel. King James AV 611, Authorized Version. Tutt. Fra 604 til 611, 6 år. Ja, halleluja. Fyra fyrir fynpussa, sørste fyrir 16 men første fyrir utgiven i 611. Og les du en utgave fra 611, og til høyre enn 611 utgave, og fylgjer vi under King James Bibel fra det, så det til året det samme, det den samme Bibelen, fullstendig. Halleluja. Takk og lov. Ja. Ja, så at her stand jeg, og her ferdig jeg standa skildu. Sjalt om det tungt, sjalt om man er lønnsomatler, så det så at hette det som alt dreier seg om. Særlig at hette det kallet som fikk fra gode. Det aldri vil kærløyge til Guds. Jeg så ikke han. Og i navnet av kærløyge, det ikke vil kærløyge. Det ikke vil. Så det fer ikke mer gjøre at det gjør ikke. Og som jeg sier, det egentlig å syste enda kærløyge til folk. Jeg standa og virkelig fast ved det her. Tog at det ber til vittnesbord.